kjørte før lunsj her. Ja, kake. Nei. Nå skal du se. Det er hovedretten. Det er... Vi må ta opp oss selv. Oste... Baguettes, bolle, med tomater. Og så... Til dessert er det... Boller med sukker på. Berlinerbolle heter det. Berlinerbolle, ja. Med sukker. Det har du lært med deg da.